Ja, det veldig moro med hage, for da kan du utnytte planten over hele sesongen. Lager du den slik pallekaim som dette her, og fyller den opp med god jord, så kan du kjøpe deg urter, og de kan du da høste ut av hele sesongen. For når du kjøper en urt i denne potta her, så vil ikke den klare seg her fælt lenge med å stå på kjøkkenbenken din med så lite jord. Det er alt for lite. Der er det da ikke plass til nok næring og nok vatten. Så du må komme over vatten en hård dag, og det gjør du ikke, vet du. Så i stedet så lager du det pallekarm og med djup god jord, og tak opp, og her ser du at det er ganske trangt om plassen. Og når potten din har vært slik, så er det på tide enten større potte, eller så planter du det i pallekarm med djup god jord. Da kan de utvikle seg, og planta blir større og større. Musikk